det er jo ikke miljøet som tar valget når jeg setter den første rulla pengesedler ned på et speil og tar en amfetaminstripe. Ja, man kan påstå at det er påvirkning utenfra som gjør at jeg blir presentert for dem. Det er bare tull, og det skjedde uansett. Jeg sitter i en bil. Det er rushtrafikk på gang. Alle har så dårlig tid at ingen kommer fram. I dag så er det jo inn å være flink, men når jeg vokste opp så var det inn å være bølle. Bølle og kloven. Ellers så var det sos. Det var liksom to grupper da. Så nei, jeg kan ikke si at miljøet jeg har vært i har påvirket meg til å bli rusmisbruker. Det er kanskje mer jeg som har påvirket mitt miljø til å bli hardere på ruset. Jeg hører klokkene slå. Noen mil herifra. Jeg må rekke et tog og gjør meg klar til å dra. Altså, når jeg ble nykter igjen, så var en del av liksom opplegget å be om unnskyldning til alle jeg har såret, og det har jeg på en måte gjort, da, både til familie og venner og sånne ting. Det er klart jeg har mistet noen år av livet mitt hvor jeg kunne ha fått veldig mye. Så det er klart, jeg begynner jo å satse på en karriere med egne låter i 2013 i en alder av 36 år. Og da er jeg 6 år for gammel. Så det er flere som har sagt til meg i musikkbransjen at synd det ikke er 20 år siden at du begynte med det her, liksom. Så det kan jeg nok ha mistet, det der ungdommelige trøkket man har, da, som jeg brukte på rusmisbruken. Jeg kanskje har brukt i musikkbransjen. Ja, så ble jeg vel aldri kaptein. Men dekkskutt til hyra tok slutt. Jeg har festet og ledd, men sant å si var jeg redd hver eneste gang vi gikk ut. Forskjellen på Frode som musiker da og nå. Nei, for det første så er jeg edru på scenen. Og nykter. Jeg har spilljobber jeg slett ikke husker. Jeg har kolleger fra den tiden som jeg fortsatt treffer. Og de forteller om pubber vi har spilt på og gigger vi har gjort som jeg ikke har noe minne om og har vært i det hele tatt. Jeg jobber hver dag, til tross for at jeg aldri skulle bli som en fyr jeg ble. Men 2002 er året hvor egentlig karrierebeste før jeg sluttet å drikke skjedde. Jeg var i studio med Lars Overhaugen og gutta i Rosenborg Studio i Oslo, som er sånn legendarisk lydstudio som dessverre er nedlagt nå. Og jeg var på Bit for Bit i NRK, og liksom, sånn sett så var det liksom toppen. Men samtidig så var det også da rusmisbruket mitt hadde eskalert til sånn helt sykt nivå, da. Og vi er over på sprøyter og den slags ting i forsiktige mengder. Så det var to toppunkter som kom. Og det ble så tydelig for meg at jeg mistet sjansene mine ved rusmisbruket, for det var det som skjedde med karrieretinga. De forsvant jo fordi jeg ruset meg. Og da ble det så ekstremt tydelig for meg, da, at 2002 ble året der alt toppet seg. Ja. Når du skriver på norsk, så er du nødt til å være ærlig, hvis ikke så blir du fort banal. Så det er klart, jeg tror helt klart at min måte å se verden på er sterkt preget av min fortid. Så ja, jeg tror absolutt at tekstene mine speiler det rusmisbruk og sånt på et vis. Men samtidig så er det ikke sånn at alle låtene mine er triste sanger som handler om rusmisbruk. Jeg har jo mange andre temaer å skrive om også. Så jeg sykler Birken. Jeg bare trår og trår. For når jeg sykler Birken, da glemmes alle sår. Nå kommer det en plate som er både Øystein Sundemorsom og Frode Johansen alvorlig og Jan Eggum trist og Lillebjørn Nilsen gitar. Og, ja, liksom litt mer det jeg kommer fra og det jeg tror kanskje jeg finner meg selv litt mer som artist nå og vet hvem jeg vil være fremover. Noen dager tar meg natta lang. Noen dager tar meg alt jeg har. Både evne og tvang. Hadde jeg sett det første gang, hadde jeg latt det gå. Jeg husker ikke hvilken dag det var da du flyttet inn i meg. Jeg husker
sa stormen som piska mine kvesta ruta og alle dine knuste spegler. Jeg håper at Frode Johansen skal få lov å fortsette å gjøre konserter med egne låter og gi ut plater og kanskje få et enda større publikum. Det er en sirkel i alt, en spiral som knuser våre år. Vi tar jakt